Jeg heter Maria Teigen, og jeg gikk ut av Stranda VGS i 2020. Jeg gikk helse og oppvekst første året, så gikk jeg helsefag andre året. Der lærer du om det fysiske og psykiske innenfor menneskets helse. Nå går jeg påbygg, men jeg kunne også valgt å gå ut som lærling, som helsefagarbeider. Men jeg valgte påbygg fordi at jeg vil ha generell studiekompetanse til videre utdanning. Jeg vil absolutt anbefale alle å velge helsefag på Stranda VGS.